Ja, altså som du sier, vi har et program, et master management program, et pågående forskningsprosjekt der vi prøver å koble sammen to ting. Det ene kulturell, sosiologisk, antropologisk, filosofisk analyse av å forstå vår tid. Men han jo filosof, jeg økonom. Og jeg på en business school. Poenget da jo å ta den innsikten der inn i forhold til beslutt. Det det jeg skal snakke om nå. Hvordan verdens dager bruker den innsikten til å bygge sterke merker. Interbrand måler da sterke merkevarer. Og det som interessant det jo at det en enorm økonomisk verdi i å bygge sterke merkevarer. Jeg begynner med han der. Donald Trump en merkevare? Hva vil du si om det? Ja, det mange som, som nikker. Altså, det du kan si det at han slenger ut en masse påstander. Han snakker det usammenhengende, jeg har lov til å forsøke å lese det han sier. Alt preller av på en eller annen måte. Så merkevarebygging kan også være så mangt. Vi skal se på Coca-Cola, som i mange år har vært en av verdens erfaringer. Ja. Det har vært en av verdens sterkeste merkevarer. Det var egentlig bedre litt uten mikken. Ja. Var det? Nei, da tar vi uten mikken. Greit? Jeg har et sånn røst her, jeg har et stort auditorium på BE, som har tatt 750 stykker. Det den eneste fordelen som kan snakke i det auditoriet uten mikrofon. Coca-Cola. Den kjente filosofen Andy Warhol, philosophy of Andy Warhol, sier følgende. What's great about this country? Is that America started the tradition where the richest consumers buy essentially the same things as the poorest. You'll be watching TV and see Coca-Cola. And you know that the president drinks Coke. His tailor drinks Coke and just think you can drink Coke too. A Coke is a Coke and no amount of money can get you a better Coke than the one the bum on the corner is drinking. All the Cokes are the same. All the Cokes are good, his tailor knows it, the president knows it, the bar knows it, and you know it. Altså, demokratisering av formen. Liten sånn fun fact her, du vet at det to typer presidenter i det amerikanske samfunnet. Det ene det vi kaller en Coca-Cola-president, og det andre Pepsi-Cola-president. Coca-Cola støtter da nemlig det republikanske partiet, og Pepsi-Cola støtter den det demokratiske partiet. Så hvis det blir regimeskift i det hvite hus, så bytter de ut Cola-automaten. Hvis det der fun fact der, sier veldig grønne at det er falsk i sammen. Hvis vi, og jeg har jo da en sånn, som du ser her, en tversoversløyfe på meg i dag. Du sa jo at jeg var økonom, og vi, jeg sier litt sånn humoristisk at det finnes to typer økonomer. Det ene det vi kan kalle for slipsøkonomer, er det bare det? Sånn som teller og regner og alt dette her, men jeg har definert meg selv som noe vi kan kalle for en tversoversløyfeøkonom. Og tversoversløyfeøkonomer, de jobber med noe annet. De jobber med å prøve for eksempel å forstå merkevarer. Et navn, tegnelse, design, et symbol, på en måte som identifiserer en eller annen aktør, en eller annen selv. Det som da poenget her, jo da at man må legge opp til å skape en eller annen distinkt forskjell. Men la oss dvele litt ved det begrepet, en distinksjon. Da det en liten quiz ut i forsamlingen her. Hva den viktigste boken som har vært skrevet innenfor sosiologi de siste 100 årene, som har titlen Distinksjonen? Skal vi se om vi har noe med kulturell kapital på stedet her? Det noe vi kan prøve seg. Kanskje man har skrevet en bok som heter... Hvem snakker? Respekt! Jeg går til 1979, distinksjon. Det du kan tenke deg at det hele, hvis man kjenner det til Borgø, som vi snakker mye om i dette massegradsprogrammet som vi har, så jo poenget nettopp der, ikke sant, at det altså vesentlige forskjeller. Så man skaper mellom mennesker som har knutt på hva for inne på her,
som også bygger vår identitet. Og dette også det samme for nettverkbyggerne, om å skape distriksjoner, om å skape forskjeller mellom bedrifter. Hvordan det verdens dager gjør man det? La oss gå til kilden her. La oss gå til Karl Marx, som skrev boken Das Kapital første bind I 1867. Der synes jeg Karl Marx peker på noe svært interessant knyttet til nærmeverdenen. Han sier, varen ser ved første blikk ut som en selvfølgelig triviell ting. En analyse av den viser at den en meget perien ting, full av metafysiske besindigheter og teologiske nykker. I den utstrekningen er har bruksverdig, det ikke noe mystisk gjennom. Enten jeg betrakter den under den synsvinkel, at den gjennom sine egenskaper tilfredsstiller menneskelig behov, eller at den får først disse egenskapene som produkt av menneskelig arbeid. Det innlyst at mennesken gjennom sin virksomhet forandrer naturstoffenes form på en måte som nyttig for mennesket. Tredje form, for eksempel, blir forandret når man lager et bord av det, og likevel bordet fortsatt tre. Og det skal jeg merke til når dere kom inn på BR, Har du også lagt merke til noen stoler som står rundt der? Gjorde du det? Har du også lagt merke til det? Det denne syverstolen til Arne Jakobsen. Det en stol. Det trefiller. Det stål, ikke sant? Men likevel så blir den stolen langt mer. Da vi lader den, som Karl Marx innpå her, med merkevarverier. Men så snart den opptrer som vare, forvandler den seg til en oversansig ting. Den står ikke bare på jorden med sitt ben, den stirrer seg på hodet overfor alle andre varer og utvikler seg fra sin trehode, nykker som mye rarere enn hadde begynt å danse av egenfri. Så stolen blir ikke bare en stol, det blir jo langt mer, det et statussymbol, en måte å markere klasse på, være sverklig. Ok. Det som viktig da, å si, at det, hvis vi tar den forrett, Forretningsmessig, dette jo da en sånn forretningsrekke som andre har vært med. Og det jeg skal gå gjennom altså 10 innsikter som jeg utviklet til hvordan du bygger sterke merker. Det første jeg vil si altså at det handler om at man skal tenke på merkevarebygging som en forretningsstrategi. At investere I merkevarer, og det gjør at man på lengre sikt øker verdiene for merkevarer. Og det betyr altså at sluttmålet, for å si det kort og betalt, det at dette her jo enorme økonomiske verdier som skapes gjennom merkevarer. Altså, økonomiske effekter av merkeverdien har sitt utgangspunkt I sterke posisjoner hos kunden. Som en utmerke på øya, Knut var inne på, merkevaren eksisterer I hodet. Diamant bare en stein, men gjennom de mekanismene som Knut gjorde rett for her, så blir det noe langt mer. Det blir noe metafysisk, det løfter seg, blir lavet med en eller annen tilleggsverdi. Og det betyr altså at det Knut jeg opptatt av, jo selvfølgelig da, blant verdens dager, skal vi greie på denne måten her, og bygge disse merkevarene. Hva ligger I det? Ja, og la oss gå rett løs på det, og si at kjernen her nå, det altså da de 10 punktene. Altså punktet. Sterke merkevarer. Coca-Cola. Apple. Donald Trump. Hva det? Ulike aktører. De bygger sterke felles kultur. Og det som jeg har vært veldig opptatt av altså da at merkevarebygging må jo skje. Jeg har jobbet mye med bank, jeg har jobbet mye med forsikringsselskaper, med oljeselskaper, arbeidet med dette her. Hvordan får vi bygget sterke kulturer internt som gjør at de ansatte identifiserer seg med selskapet? Og derfor jeg ser mange noterer nå. Altså poenget og bygge merkevaren også blant de ansatte. Stolthet. Jeg kommer da fra en familie der vi hadde en farfar, og han jobbet 50 år I Norsk Hydro, og de gravde han, så hadde han hydroskilse på. Det føltes helt naturlig. Altså, identiteten knyttes, kobles til mennesker. Ok?
Og det betyr jo da at, som jeg pleier å si, jeg har tre skoler. Jeg har søndagsskolen, jeg har 200 søndag på søndagsskolen, noen som har mer enn meg. Jeg har 200 søndag på søndagsskolen. Så har jeg befalsskolen, du hører på stemmen min. Og så har jeg handelsskolen. Vi har ofte tenkt på liksom, hva det som former mest? Ja, det. Det som da mitt poeng her nå, det altså at det moderne merkevarebygging, de handler altså da om å bygge sterke, varige merker. Så vi arbeider mye med det, prøver å forstå hvordan man kobler altså merkevarebygging til verden. Og det betyr jo at... Hva var det som formet var mest? Hva? Hva var det som formet var mest? Jeg har noen spørsmål. Søndagsskolen? Falskolen eller Hansøskolen? Hva er det du spør? Hva er det du spør, ja? Søndagsskolen var... Ja, søndagsskolen! Den der indre søndagsskolen i meg, den kommer frem, altså. Den indre protestanten i meg, den sitter sterkt i, altså. Ja. Ok. Hvis vi tenker her, så jo sånn at når vi analyserer dette her, så det jo sikkert mange av dere som kjenner et begrepet de syv dødsord. Georg Johannesen, som jeg var etabler på mange år, han skrev det som kanskje Norges viktigste liksom etter krigen, Ars Moriendi, som bygger da på de syv dødssyndene. Vetsinn trotser i brede, bellis, havesyke, overmot og besøkelse. Et middels norsk jul. Noen år før Georg Johannesen forlater oss, så skriver han en oppfølger, som heter Ars Moriendi, kunsten å leve. Det ikke sant, fordi at det Det som da egentlig ligger der, det jo da at selskapet blir jo vurdert i dag, de kjenner det sikkert til. Det noen som har hørt begrepet CSR? Ja, Corporate Social Responsibility, er det på det? At de vurderer altså selskapet også ut fra deres etiske gehalt, altså. Og det betyr altså at det vi egentlig gjør her i dette kurset, og i det programmet som Knutti holder på med, å rehabilitere da disse klassiske dyrene. Så kommer da fra Aristoteles, og senere ble tatt opp av katolske kirken i dag, det vi kaller for kardinaldyrene. Så det å bevege seg der, ikke sant, og stå for grunnleggende gode verdier, det bra i forhold til merkevarebygging. Og så det jo sånn. Jeg har vært i mange år oppe i dette Stavanger, så var det en jeg spurte liksom, hvordan det med din lojalitet? Jeg ble jobbet på selskapet. Og så gjorde han et stort nummer ut av. At han tok frem lommeboka sin, og så sa han, denne lommeboka her, den har jeg alltid på venstre sida i jakka min. Helt til å få frem det poenget, at min lojalitet er først og fremst på min egen lommebok. Forstår du det? Men hvis du er da primært lojal mot din egen lommebok, er du klar på det? Så blir merkevarebygging vanskelig. Du skal jo være lojal mot noe større, nemlig selskap. Og der har vi da egne modeller, og det kan jeg bare si til dere at når vi arbeider med å forstå ting, jeg skal ikke gå gjennom modellen med dere nå, så er det jo sånn at, bare ta bilder. Så er det jo sånn at vi prøver også å modellere sammenhenger, og forstå sammenhenger på en eller annen god måte. Hva er det som gjør at folk er lojale, at de blir ambassadører? Og så er det sånn. Knut sa at vi har reist rundt han og jeg, London, New York, ut omkring, og intervjuet masse reklamebyråer, trendbyråer, etc. for å prøve å forstå hvordan dette skjer. Vi beveger oss litt ut av Amsterdam her hjemme, ikke sant? Og prøver å se hva som skjer. Det du veldig ofte vil se er at man har det vi kaller for steal with pride. Altså det er da noe som gikk på sånn summer school på Harvard, som de var veldig opptatt av der. Og det var altså at man hele tiden skal lære av gode case. Du med på det? Så når vi liksom da prøver å jobbe med dette her, så det en enorm læringseffekt å studere gode case. Altså folk som har lykkes. Jeg sitter blant annet i juryen for å spille Stella-prisen, og Stella-prisen da en pris for god kommunikasjon, effektiv kommunikasjon, og godt design og effektivt design. For at det vi da jobber med der jo da at de som lykkes må jo gjøre noe riktig. Det et viktig perspektiv. Det her? Hva synes du om grandiosa? Det faktisk elsker grandiosa. Det det som vi gjør, ja. En grandis, ja det ja på dere. En grandis med grillkrydder på, eller noe med det. Øl fra flaska, det kanskje ikke spesielt stoppet det. Men du verden altså.
hvor fantastisk det er. Er du med på det? Nei. Nei, jeg har en nærmere stål her. Da har jeg en stål her. Så det som da veldig interessant, det altså at det, når vi analyserer det caset med Grandiosa, så treffer Grandiosa med det noe I folkeskjøla vår. Litt som Coca-Cola, det sitatet til Andy Warhol, det som skaper fellesskapet mellom oss, ikke sant? Jeg kan godt tenke meg at Kong Harald også koser seg med en Grandiosa. Etter en sånn slåssmiddel. Se det for meg, at han vil kose meg senere. Ok, jeg har I mange år vært svært opptatt av design. Svært opptatt av Jeg var I London I februar, og det var veldig interessant. Vi besøker et designbyrå. Har du sett denne der? Det altså sånn tørka frukt. Og det var et firma da, som kommer da til et designbyrå og sier den tørka frukten vår, den selger ganske dårlig. Hva skal vi gjøre? Så sier designbyrået, det dere skal gjøre, folkens, vi skal lage en pakning som attraktiv med barn. Som sats har gjort. Vi lager den pakningen der. Bear. 100% fruit. Yo, yo. We no added nonsense. Dette her. Det selskapet var tre gründere. Som lånte penger, pansatte leiligheter. For å skape det selskapet. Pakningen lanseres. Etter 5 år, holder det fast, ble det selskapet solgt til Belgia for 70 millioner pund. Det var kun tørka frukt. Er det her? Tørka frukt. Det var en pakning av denne. Vi kan se bare det her. Så liker den der... bjørnen på en av dem. Ok. Så det noe vi kaller for å skape et attraktivt symbolunivers. Serien det står, chalk and talk. Det en type pedagogikk som tror jeg veldig opptatt av. Da bruker vi rett og slett denne gode gamle her. Nå skal vi tegne litt modell sammen på tavla. Det som, for å koble litt til det ut, så kan du si at en forbruker Det forbrukeren har som sitt prosjekt, så å si. Vi lever da I et forbrukssamfunn, så å si, ikke sant? Vi skal tenke at det ligger mye I akkurat der, og det vi da prøver å skape oss I forbrukssamfunnet en av form for identitet. Og nå lurer jeg dere nå, ikke sant? For vanligvis går jeg alltid I slitte kortere bukser og tidjakke. Men nå ser jeg ut som en forretningsmann, eller merken jeg kommer fly I dag. Da var det jo sånn folk kikket på meg og tenkte, Han den du. Han en sånn finansmann, rett og slett. Kan jeg på det? Så at du da på en måte kan tenke at det som poenget her, altså at man prøver å skape en eller annen form for grunn. Og så har vi her det vi I sosiologien kaller for de signifikante andre. De andre, de vi bryr oss om, de som viktige for oss. Og de som ikke så viktige for oss. De andre. Så det jo sånn at hvis vi har konsumet her, så vil vi altså gjennom konsumet vårt sende et signal til andre om hvem vi Husker jeg et morsomt eksempel, jeg skulle refinansiere for noen år siden, og da kom jeg inn I en ekstremt slitt kålflabokse, en utvasket t-skjorte. Jeg ser han bankfunksjonæren på meg, så sier han, du, skal man få en lån I denne banken her? Så må man være I fast. Skulle hun på. Så det vi gjør at vi sender altså et signal om identiteten vår. Og det andre jo at vi da, jeg kjenner jo ikke så mange av dere her nå, men det jo sånn at jeg begynner å plassere det ganske fort, ifra det jeg sier. Hvilken klokke har du? Hvilken bil har du? Hvilken snekker har du? Størrelsen på diamantringen din som du var inne på, et cetera, et cetera. Foregår altså en prosess, knyttet til det vi kan kalle for
identifikasjon. Og da jo poenget at det merkevare vi har med å gjøre, det å skape det vi kaller for attraktive merkevare. En attraktiv merkevare. Og det som poenget da, det at det som ligger I det, at man da må skape et symbolunivers. Det et morsomt eksempel. I 2011 så satt jeg på flyet til Boston, og så leste jeg da en sånn Gantt-brosjyre. Og da var alle bildene, ikke sant, tatt på Harvard og Yale og New England og seiling og så videre, ikke sant? Og alle var sånn preppy boys, som jeg kaller det. Så kom jeg der, og jeg ser ikke en eneste preppy boy. Alle de som helt vanlige kledene, altså preppy sånn sossete. Men så definerer jeg, og så reiser jeg der min kone kom fra, Namsos. Så går jeg nedover Havnegata I Namsos. Den gaten altså tatt ut av Gantt-katalogen. Det som da interessant her, jo liksom at det, disse da, det er ikke noe gærent med det, det er veldig fascinerende altså, at de egentlig da, i den byen der som Trønderrocket ble født, så løser man da en inngangsbillett inn I symboluniverset gjennom å kjøpe merkevarer. Så det også sånn at de andre merkevarer skapes jo da av det vi kaller for en klubb, I et eksempel på det. Man har sikkert hørt om merkevaren Abercrombie & Fitch. Har du det? Abercrombie & Fitch. Det var en reality-serie som gikk for noen år siden, der det var altså noen sånne chartersvein-typer som gikk med Abercrombie & Fitch klær på TV I USA. Det Abercrombie & Fitch da gjør, betaler $20,000 hver for ikke og bruke Abercrombie & Fitch, forstår du hva jeg prøver å si, på TV, fordi det svekker merkevaren. Så hvem det også, ikke sant, som bruker merkevaren, vil også være på en måte avgjørende. Og det jeg da opptatt av, ikke sant, da å skape, og det det som det syvende suksesskriteriet, det altså da å prøve å skape attraktive symboler. Hva det som gjør at dette New England-området, ikke sant, mellom New York og Boston, for veldig mange så Knut, jeg bor I Bergen, jeg husker da jeg kom til Bergen første gang, så sa jeg som Sotra. Vi har ikke det noe forhold til, det som øy bytta på Bergen. Og jeg sa Sotra, så begynte folk med det. Så det helt fascinerende rundt det, ikke sant? At man lader disse her. Og så det neste punkt her. Det altså, skal du bli god på merkevarebygging, så må du våge å være unik. Fordi at jeg har, som sagt, den interessen for design, Der har vi ofte et begrep som vi kaller for karaoke-design. Jeg tror dere forstår det. Har dere noen gang vært I en karaoke-bar? Jeg har vært I en karaoke-bar. Jeg lå på en måte inn. Jeg var ganske langt, ja. Ok. Og I en karaoke-bar så treffer du gjerne en person, ikke sant? Som står der og synger. Og gjerne Frank Sinatra My Way. Og skråler My Way inn her og har den fantastisk, ikke sant? Men det bare en dårlig kopi av en dårlig kopi av en dårlig kopi av originalen. Slik at det veldig ofte sier, For å liksom, ta et sitat, det at vi fødes ofte som originaler, og så dør vi som kopier. Slik at det som essensielt skal man lykkes med merkevarebygging, det altså da å være unik og være spesiell. Og så det sånn. At man hele tiden skal stille det ekstra spørsmålet. Så grav dypere. Hver gang noen sier noe, skal man spørre, hvorfor? Hva det underliggende årsaken? Hva det som skiller, som Knut var inne på, snobben fra eksentrikeren? Hvorfor det slik at vi har dette kontinuerlige underskuddet på identitet? Hva årsaken til det? Og det vi opptatt av Knut, synes jeg, var at når vi intervjuet disse folka, at de som I stand til å stille de ekstra spørsmålene, det var de som lykkes. Så grav dypere. Dere ungdommer som sitter her også, ikke sant? Altså still de kritiske, de ekstra spørsmålene, grav dypere, altså. Og her har vi et bilde av meg. Det sånn det egentlig ser ut. Der står jeg foran kjøleskapet mitt I Bergen.
Og det bildet der, det kom på trykk I 2004 og ble eksponert for 3,2 millioner mennesker. Jeg fikk to hyggelige fanmail fra to kvinnelige rektorer på 60 pluss, og så jeg så hyggelig ut, ellers var det stort sett bare gør å få. Så hoven ut, og så videre og så videre. Men det interessante der det sånn at når man ser et sånt bilde, du med på det? Så jo da spørsmålet, hva verdens folk forteller et sånt bilde om en mann, du med på det? Og det betyr altså at det jo da, var jo utgangspunktet, ikke sant, for å anvende da sånne sosiologiske analyser på å prøve å forklare identitet. Det noen som har et rødt kjøleskap, jeg vet? Det har jeg ikke. det noen som har, har like mye magneter som meg? Ja. Og det vi kom på sporet der, var at det var fire typer mennesker. Jeg sa ikke gå frem I teorien nå, men det som var interessant var at det var de som hadde masse magneter på kjøleskapet oppe på handa. Hvem som den typen der som har masse magneter? Kult! Hvem av dere det som har sånn børsta stål og sånn isbitemaskin midt I? Som har det? Ok, da vet jeg alt om deg, ja. Hvem av dere det som har kjøleskapet innebygget eik? Der det deg, ja. Ok. Og så har vi den siste kategorien mennesker. Det de som har øljekk hengende I en tråd. Ja, det betyr altså at vi må øve oss på å se. Ja, dette bildet har aldri stoppet å fascinere meg. Kan dere se for dere liksom Morten William og Knut der, I det scenariet der, kan dere det? Nei? Må jeg også da? Ok, og avslutningsvis, jeg har fått streng beskjed fra dere her nå, at vi skal være altså helt sharp på halv tid. Og det skal vi love. Det siste der, det synes jeg veldig interessant. Det altså da, min egen studietid, og alle årene på BI. Ja, så tenk på liksom at det enorm læring. I å forstå teori, jobbe med Marx, jobbe med Torstein Webb, det som du nevnte, jobbe med veldig mange teorier, ikke sant? Og prøve å forstå det. Samfunnsteori, sosiologisk teori, det masse å lære deg. Lære av de beste deg. Og selvfølgelig også da, benchmarket på de beste casene. Det hjelper oss til å gjøre det der. Dette interessant. Her altså Moose of Norway. De tar altså det mest urnorske som tenkes kan, nemlig traktorer. Vaffeloppskrifter. Og kobler da mot Jan Thomas High Fashion. Det mest metroseksuelle, urbane som tenkes kan. Og så klær for neste legge. Det eksempelet viser jo da at man har våget noe, og våget å være unik. Da skal jeg få Knut fra deg. Og avslutningsvis da, der har vi de to Moose of Norway gutta. Ingen sammenligning for øvrig. Her har vi...